I dette guttekollektivet er det farlig skittent. Nei, interiørdesigner og seksolog Camilla har satt i gang gutta med en stor rengjøring. Men ikke alle tar den oppgaven like seriøst. Det holder for i dag. Nå, hvordan går det? Ja, går det, vet du. Å, det lukter veldig godt, da. Da litt bedre, i hvert fall. Er det ekkelt, eller er det litt deilig også? Begge deler. Det er mer deilig enn ekkelt, faktisk. Og siste mann, da? Jeg aner ikke. Sluntrer sikkert unna. Nei, seriøst. Ulrik! Jeg skulle bare gå og finne Ulrik for å se hva han gjorde, og jeg trodde han hadde gått og lagt seg. For det lå en sånn haug under dynen med klær. Hva gærent? Men vi kan ikke fortsette sånn. Brette sammen og legg det et sted. Se her. Dere må sortere. Nå med en gang så finner jeg litt enklere løsning til deg også. Her er det jo ingen som har gjort siden desember i fjor, så det er på tide at det blir gjort. Det føles overraskende bra. Du ser resultatet, du kan se litt benk, sånne ting. Det er jo framskritt. Jeg håper vi kommer til å klare å holde det sånn. Nå ser det faktisk skikkelig rent ut her. Det er deilig, og det er motiverende. Nå skal jeg gjøre noe for å få det kult i tillegg. Og jeg har tenkt på de to viktigste rommene som jeg synes da. Når man har gjester og kjærester på besøk, og tilfeldige damer på besøk og sånn. Så er det badet og kjøkkenet, som egentlig er helt krise for min del. Og det jeg har tenkt til er å kjøre på med noen skikkelig mørke vegger. Dere er maskuline, nå skal dere få det fint. Og så gjør vi det litt morsomt. Det var mørkt. Saftig mørk farge da. Dette blir mørkt, og moro. Jeg tror jeg trenger litt mer maling. Akkurat nå så holder jeg på å male en gammel skjenk, fordi på badet så mangler det litt miljø. Og det å sette inn noen møbler som skaper litt mer hygge og stemning der inne, med en kul lampe og masse bilder og sånn, så ser det veldig fint ut. Det her, vet du. Det er en ting til. Ja. Kan du hjelpe meg? Klart du kan. Kjempebra. Og da er det en til papp, og så er det en til tomflasker. Så har dere det dere trenger her. Ja, men det er bra. All right. Gutter? Oh, yes. Yeah. Nå er det så ferdig som det kan få blitt. Nå er det. Saft suse. Oi. Wow. Badet hadde ikke vært vasket på et halvt år, og søppel og skittentøy dekket alle flater. Nå har de et maskulint og innbydende bad. Som lukter godt. Damn. Det ser litt annerledes ut. Litt igjen. Ja, det er helt nytt rom. Herre min hatt. Slurv og latskap hadde satt sitt preg på kjøkkenet som stinket. Nå er situasjonen en helt annen. Alle flater er gullene rene. Wow. Og et nytt sorteringssystem skal hindre at papp blir liggende og flyte utover gulvet. Det her var helt sinnssykt. Det er dritkult. Camilla har vært dritflink. Vi liker jo svart, og det er veldig robust og mandig og sånn. Det er veldig, veldig artig. Gutta er fornøyd, og det er på tide å finne ut om bakterienivået har blitt mer akseptabelt siden sist. 454.151. Nå er det nede på 85. Oi, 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 yes! Nei, er det sant? Nå kan dere holde det rent her, hva? Det blir litt lettere å gjøre det da. Nå må vi jo. Må eller vil? Vil. Vil. Det blir slemt å rote. Det ser så bra ut her i forhold til hva det var da jeg kom. Men dagen er kommet. Jeg har en skikkelig bra overraskelse til dere. Jeg vet at IKEA, de kommer med komplett nye møbler til dere. Sofa, TV-bord, alt dere trenger her inne. Er ikke det deilig? Å da, det er helt fantastisk. Dritkult. Helt sjukt. Vi har fått så sinnssykt mye gjennom hele dagen. Da. Så å få den stua i tillegg, det er en cherry on top på slutten. Men en sinnssykt stor cherry. Ja, vi har jo ligget i jævlstykker i sofaen vi har nå. De er helt herpå. Så å få noe nytt nå, det trengtes. Jeg kan ikke tro at vi ble ferdig. Jeg er veldig fornøyd.
De ble kjempefornøyde, og jeg tror de kommer til å putte ting der hvor det skal være, og kaste ting der hvor det skal være.